Alf. Hei sånn. Truls. Hallo. Og Ingmar også, kanskje? Ja, hei. Ja, riktig. Yes. Skal vi se. Vi har den vanlige agendaen. Første punkt er driftsforstyrrelser og funksjonelle feil. Vi hadde nede, eller meldingsmottaket i Gjelløb var nede mellom klokka 6 og 5 på 7 forrige torsdag, var det vel? Åh, nei. Så det kan se ut som det var den... Da er det noen som må mute litt her. Det kan se ut som det var litt av den samme feilen som vi hadde den 24. oktober. Samme komponenten som feilet. Nå oppdaget vi det mye kjappere og fikk rettet det mye kjappere. Men vi må fortsatt jobbe med å finne ut hvorfor denne komponenten feiler da, og se hva som hva vi kan gjøre med det. Ellers så hadde vi i forbindelse med nedledd i ESET på mandag, var det vel, så hadde vi en forsinkelse i ferdigstilling av balanse av regningsresultatene i går, slik at både D pluss 2 og D pluss 5 resultatene ble distribuert litt senere da, enn det de vanligvis blir. Kjente funksjonelle feil, der har vi ikke registrert noe nytt. Ja, vi har rettet en feil. Vi tar en over i rett av feil. Vil du ta den, Ingvar? Ja, det er en litt spesiell sak. Det var for endelig nettap, så hadde vi oppdaget i sommer at det var en feil i beregninga. Den gjelder kun for målpunkt uten leverandør, hvordan de blir telt med. Den feilen ligger da inne for alle bruksdøgn fra og med 18. februar 2019 til og med 14. november 2020. Vi kommer ikke til å kjøre opp igjen de beregningene før de automatisk går i perioden 19. februar 2021 til og med 15. november 2021 da. Vi har likevel flyttet den over til retta feil. Det står en beskrivelse av feilens natur der. Yes, to ord om status på grunnlag balanse av regninger. Ganske tynn oversikt i dag, hvilket er veldig positivt. Vi er kvittert ut til og med 11. november og har kun et fåtall som gjenstår på bruksdøgnet 12. På kjøringen vi gjorde i dag på versjon D plus 5 så var det kun ett nett som ikke er basert. Og det ser jo også ditto veldig lovende ut på nyere bruksdøgn, der vi på D plus 4 kun hadde to nett som ikke ble OK. Og for syns skyld så har vi også inkludert de nettene som ikke ble godkjent for bruksdøgnet 15 på versjon D plus 3. Det var ingen. Så det er meget, meget lovende og positivt. Og så får vi jo som vanlig jobbe med de få tall som enda ikke har blitt låst og godkjent på versjon D plus 5. Men summa summarum, veldig bra stå as we speak. Litt videre på gebyrfaktureringen, intet nytt, mens for avviksoppgjøret så er det jo pågående aktiviteter. Dette var jo litt innom i forrige ukes status. Der kjørte vi jo et nytt ordinært avviksoppgjør på mandag, og de resultatene er tilgjengeliggjort i Gjelløb aktørportal. Der jobber vi nå med å da få produsert fakturer og kreditnotar som sendes ut sammen med resultatene i BRSNO 503, og det skal gjennomføres i løpet av dagen i dag.
Når vi har ferdigstilt det, så legger vi ut en liten oppsummering i nyhetssak på ellub.no. Yes, da kan vi gå videre. Der har vi jo nå et punkt hva angår kvotepliktig forbruk til Next. Det har vi jo også touchet innom og fått en del tilbakemeldinger på. Der det litt oppdateringer. Vi har jo kjørt endelig versjon av kvotepliktig forbruk for tredje kvartal i ELUB. Og din kjøringa jo som vanlig inkludert oppdateringa fra perioden Go Live til og med andre kvartal også. På samme måte her så resultatene tilgjengelig i ELUB aktørportal. Og når det gjelder da tilgjengeliggjøringa i Next sine system, så har vi nå sendt over dataen til Next, og de vil da migrere dem inn i sitt nye system. Så det en pågående aktivitet as we speak. Vi vil også nevne at disse tallene også blir publisert i NVE sin rapport. Ja, først en aktuell sak i testmiljøet. Der har vi sett litt problemer som følge av manglende polling av meldinger, som gjør at oppsamlingen i utkøene blir såpass store at andre aktører igjen ikke klarer å polle skikkelig. Så der har vi tidligere slettet alle meldinger som ikke pollet og akket ut etter 14 dager, men for å forhindre for stor opphopning av meldinger, så justerer vi den til hver femte dag i stedet. Neste, det dette virtuelle besøket. Så vi har ikke hørt fra så veldig mange. Så igjen, hvis dere tenker at dere kunne tenkt dere et virtuelt besøk, så ta gjerne kontakt, så kan vi se litt på hvordan vi kan gjøre det. Vi tenker det kan være en fin måte å prøve å komme litt ut da, nå som vi alle sitter mye hjemme. Så ja, send en veldig uforpliktende henvendelse, så kan vi finne litt ut av hvordan vi kan få til det. Det hadde vi syntes var veldig hyggelig. Neste, vi forbereder snarlig utsendelse av halvårlig kundetilfredshetsundersøkelse, som vi sender til nettselskap, kraftleverandører og tredjeparti. Vi ønsker oss tilbakemelding fra dere, og håper at dere kan ta dere tid til å besvare denne når den kommer. Så da dere forberedt på det. Og så det ingen strukturdataendringer i uka som kommer. Og så åpnet vi for ERS 2.14 mandag denne uka. Og siden vi åpnet klokken 8 på mandag, så har vi fått 38 stykker. Hvorav 37 av de godkjent og en avvist, men alle i hvert fall prosessert korrekt i ELUB, så det vi fornøyd med. Vi har heller ikke fått noen henvendelser fra aktører som har nevneverdige problemer, så foreløpig ser det ut som en suksess. Yes, vi la ut en ny månedsrapport for oktober i går, var det vel? Så vi tenkte vi skulle ta en liten kikk på den og se litt på oppsummeringen her. Ja, så vi drar bare gjennom punktene her. Vi gikk jo som kjent i september over til ny driftsleverandør, og i oktober så gjennomførte vi da den siste overgangshelgen som planlagt. Vi hadde en tilgjengelighet på 97,9% i oktober. Det den laveste tilgjengeligheten som har vært, tror jeg, siden Go Live. Og det skyldes jo denne feilen vi hadde 24. oktober, hvor meldingsmottaket var nede i om lag 14 timer. Som vi var litt inne på kanskje forrige gang, så altså denne feilen hadde ikke egentlig noe med overgangen til ny driftsleverandør å gjøre, tror jeg. Det var en feil på en hardware-komponent som antagelig ville skjedd uansett, men det kan jo tenkes da at det har vært endring på monitorering her og endring på
på en del rutiner og sånn, at så det kan tenkes at vi brukte litt lengre tid da, på rett til dette her nå, den 24. enn det vi ville gjort med den gamle modellen. Men så oppstod det samme igjen her nå forrige uke, og da så vi jo at de grepene vi har gjort i forhold til overvåking og rutiner har fungert bra. Og så gjenstår det da, som sagt, å prøve å løse rotårsaken da, til at denne feilen oppstår. Antall profil av hverandre målepunkt, det ble redusert ned til 79 000 i oktober. Kristine, tar du videre? Yes. Det var en oppgang i antall leverandørskifter i oktober i forhold til september. Når det gjelder inn- og utflyttinger, så var det noe ned. Datakvalitet på sluttbrukerinformasjon og anleggsinformasjon er ytterligere noe forbedret. Og når det gjelder trendgrafene for reverseringer av markedsprosesser, så ser vi da en nedgang i første halvår i 2020, mens det nå ligger an til en liten økning utover høsten. Og det som kan være viktig å ha med seg når man leser disse grafene, som vi har prøvd å presisere i rapporten den måneden her, er at reverseringer jo kommer inn i etterkant. Og det er da fordi den siste månedene kun de reverseringene som har kommet til nå, som er gitt i tallgrunnlaget. Så det, etter hvert som det kommer flere reverseringer, så ser vi da at andelen øker. Og når det gjelder strukturendringer, så ble det planlagt og gjennomført 6 strukturendringer i markedet i oktober. Yes, litt om oppsummering på måleverdi og beregninger også. Det var jo en innholdsrik måned. Det har vi jo tatt løpende i disse statusmøtene nå. Komplettheten på forbrukspunktene på versjon D pluss 1 var på overkant av 94%, og det er jo rekord på den negative siden. Vi har vel aldri sett en lavere komplettighet på D pluss 1 på forbrukspunktene. Her er det jo flere bakenforliggende forklaringer, og som vi allerede har vært inne på, nedetida vi hadde slår jo veldig. Var jo noen utfordringer med innsendinger i den overgangshelga, og så har det også vært enkelte dager der noen innsendere har hatt sine utfordringer. Kunne vel sikkert også tatt med overgangen til vintertid her. Det som er veldig positivt er jo når vi kommer på versjon D pluss 5, da ser vi fortsatt veldig stabil kompletthet på høyt over 99,99%, og det viser jo at med alle de utfordringene vi opplever, så klarer netteierne å ta igjen det tapte, og at måleverdiene til slutt kommer til Elløp og inngår i det grunnlaget balanseavregning. Når det er sagt, så var det jo også en litt laber måned når vi måler antallet ikke godkjente MGA. Der var vi på det høyeste nivået på veldig lenge for alle versjoner. Og det kommer jo igjen i forlengelsen av nevnte utfordringer gjennom måneden. På avviksoppgjøret så kjørte vi det den 19. Det var vel et par dager senere enn først tiltenkt. Og det jo var jo, som vi har vært inne på, litt på grunn av de utfordringene vi støtte på gjennom, eller i mellomfasen i mellomovergangshelgen. Men i hvert fall, det ble kjørt det 19. og summa summarum så var kvaliteten på den perioden vi inkludert veldig ålreit. Yes, så over til supporten. Vi mottok 840 supporthenvendelser på e-post i oktober, og vi løste 85% av sakene. Vi besvarte 85% av sakene innen 2 arbeidsdager. Det er over målet vårt på 80%, så det er vi fornøyd med. Yes, da tar vi en titt på endringene her fremover. Kan du bare først ta litt titt på det som er gjort? Vi har vært innom 2.14 her til i dag, som er aktivert.
Og vi slo jo omsider av disse skifferkodene nå på mandag. Så nå er det da bare de skifferkodene som er markert i svart her som er aktive i eLub. Vi har, det har vært noen aktører som har hatt litt problemer, og da har vi gitt dem denne informasjonen her på nytt, og har ikke hørt noe etter det, tror jeg. Slik at så vidt vi vet nå, så er dette stort sett OK der ute, og de som på en måte har trøbbel, de har vi ikke, vi antar at de jobber med det da, de har ikke hørt noe annet. Slik at disse skifferkodene er da slått av, disse gamle. Ellers så, hvis vi ser litt på kommende endringer, så har vi en sånn service-release i desember, 6. desember, ute i produksjonsmiljøet, med litt små fikser og videre call. Og så har vi en litt større release som vi planlegger å legge ut 17. januar. Da kommer det to endringer som er verdt å merke seg. Det blir lagt til et tidsstempel i utgående målverdimeldinger i BRSNO 313 og 315. Og der jobber vi med brukerforumet på å legge en plan for å sikre da, at det støttes ut hos alle systemene. Og det blir vel litt lignende som for 2014, at vi forsikrer oss om at alle systemleverandørene støtter dette her, og så noen uttalte pilotaktører da, i tillegg. Vi får komme litt tilbake til det i videre statusmøter her, detaljene for den her. Og så kommer det en rapport i portalen som viser hvor man kan ta ut tap og se på tapet sitt, og se på forbruket på målepunkt uten kontrakt over en periode, for eksempel et år. Se på hvordan det utvikler seg og hvordan det endrer seg etter hvert som avviksoppgjørene kjøres. Så det er en rapport som det også går an å laste ned. Det er de viktigste tingene, tror jeg, som kommer i den releasen der. Yes, så har vi ikke PTN og planlagt nedtid førstkommende helg i prodmiljøet. Hvis det skjer, det er noe greier i XA2 i morgen, Truls? Ja, det blir en liten nedtid i morgen, eller ikke liten, egentlig hele dagen. Fra klokka 8 omtrent til, ja, vi har satt 18, men de regner med å bruke cirka 6 timer. Ja, det er den endring som egentlig skulle vært gjort i forrige uke, men den måtte tas i morgen i stedet. Neste møte er da neste onsdag til samme tid. Da er vi over på spørsmål. Da har det ikke kommet til noe, så da takker vi for dagens møte. Så snakkes vi igjen om en uke. Ha det bra!